Åh, der kommer ned i sanda også. Du klarte altså denne på ett slag. Altså, jeg klarte den på ett slag, men de filmer jo ikke. Sant? Nå er du litt sliten. Ja. Det tar på å være så gode. Ja da! Skal det være på den måten? Som er svart. Ikke sant? Flott. Yes.